Og hei alle sammen, og velkommen tilbake til en ny video på den kanalen. Jeg er litt ny på YouTube, men jeg har hatt en kanal for før da. Kanalen min heter Simen Stenrud Solsvik, og det er navnet mitt. Og så er det en video som er lagt ut, som jeg har kalt navnet for min nye kanal. Sjekk ut den. På den videoen kan jeg klare 100 likes, og hvis jeg får 40 abonnenter, så gjør jeg noe rart, ok? Jeg synes da, peace.